they just seem to incorporate a lot of things into their songs that allow their songs to stand apart so unique and different and still very good. No Jeg synes det skilte seg ut ved å være, det hørtes veldig sånn profesjonell ut på et eller annet vis. Altså, det var veldig bra produksjon og gjennomtenkt musikk, hørtes det ut for meg da. Ja, det som virkelig skilte seg ut ved Extol var, altså de har en brutalitet, så spændingen mellem virkelig powerful og så i det smukke. Så der var en dynamik, som virkelig talte til mig.